Det er for Lina hit. Elina! Woo! Hei! Hei! Kom! Men hva hender i kveld, da, Lula Cecilia? Vi er på vei til Jatsi! Nei, men faen! Hvor er... Rammer ikke du? Jo da! Neida! Neida! Elina! Oh shit, rammer ikke! Jeg ramler aldri! Ok, skal vi filme hvordan du går? Miss Sweden, kom igjen! Du måtte ligge den så, annars blir det fjell. Åja, du er catwalk. Ja, jeg synes du tar veldig korte skritt. Jeg skal ramle. Jeg nokker meg selv!